Vi er jo da som kjent et vannkraftselskap som disponerer en god del vannressurser som utnyttes i kraftverkene våre i Aurland og Hallingdal og i Innlandet og Østfold. Jeg jobber i Kjøkkelstyr Kraftverk i FKF, og vi har 4 Kaplan-turbiner. Daglig i Eko så er jeg kraftverksoperatør med mekanisk. Hovedoppgavene er å holde aggregatene i gang, sånn at Eko kan produsere mest mulig strøm. Og da er det jo alt fra drift og likehold. Det er start og stopp, skift av et oljefilter. En veldig variert og morsom jobb. HMS-arbeidet i Eko er jo veldig, veldig viktig, for vi alle skal jo hjem etter en arbeidsdag. Vi har et slagord her i Hafslund Eko om at ingenting haster så mye at du ikke kan gjøre det sikkert. Gjøre ting på en trygg og god måte. Jeg jobber også maskiningeniør her i Aurland. Det vi driver hovedsakelig med her inne, da, det er å vedlikehold av turbinene. Går ikke de, så får ikke du noe strøm. Jeg har alltid hatt lyst til å bli maskiningeniør og sette litt et mål. Da. Jeg var først lærling og begynte som mekaniker. Da. Derfor også hadde jeg dialog med sjefene om det var muligheter for å videreutdanne seg. Og der har Eko Hafslund lagt veldig godt til rette for det. Da. Så ellers er det en veldig variert arbeidsdag. Da. Det er kanskje det jeg setter mest pris på, da, med å jobbe innenfor vannkraft. En dag så kan du være på toppen av et fjell, og en annen dag så sitter du nede på kontoret. Det er litt godt med den variasjonen. Sammenleis er det den utrolig fine naturen vi har. Den er jo ikke noe å si på. Det er jo selvfølgelig veldig spennende med nye løsninger i lys av de utfordringene vi står ovenfor nå fremover. Da. Det er jo ingen tvil om at vi må elektrifisere, og vi må bort fra fossile energikilder for å redde klima, rett og slett. Jeg jobber med forretningsutvikling i Hafslund Eko, og jeg jobber med nye forretningskonsepter som ligger utenfor kjerneområdene. Så vi er med på å jobbe frem fremtidens løsninger. Jeg synes det er utrolig kjekt å få jobbe med noe som jeg brenner for, og som har en større mening og et større mål. Jeg synes det er kjempefint å få jobbe med det å bidra til å redusere klimagassutslipp. Jeg kan egentlig ikke tenke meg noe som er viktigere og riktigere for meg å jobbe med enn det. Og så er vi jo et veldig kjekt og ungt og gøy miljø, så det er gøy folk å jobbe med i hverdagen også. Hafslund Eko er jo et spennende og fremoverlent selskap. Vi jobber jo nå veldig tett med eierne våre i Oslo kommune om å drive fram mye av den elektrifiseringen som er nødvendig. Samtidig så ser jeg jo nå at vi som unge, relativt nyansatte, blir satset på at vi får lov å prøve oss og få være med på veldig mye spennende. Så det gjør jo selvfølgelig Hafslund Eko til et kult sted å være.